Ja, nå det rett før sola går ned. Og jeg tenkte jeg skulle ta meg en tur opp ved Hjelpen kjerke, eller rundt Børsesjø, for å se om jeg kunne få tatt opp noen fuglelyd med den parabolmikrofonen. Det hadde vært artig fått det. Jeg tenker på natturgal og sivsanger, eventuelt andre da, som måtte finne på å synge. For nå roer vel folk seg ned, og det ikke så mye biler og trafikk og sånne ting. Så og nå det en stund siden jeg har vært ute. Jeg har drivet med andre ting. Så får vi se da, vet du. Fint vær her også. Jeg regner med at jeg er der oppe før sola har gått ned, i hvert fall. Sånn er det.